Hei dere! I dag jeg så heldig at jeg på Spiregården her I Kristiansand, drevet av Ingrid Mo, som også dharma-yoga-lærer. Jeg her også fordi yoga, uavhengig av form eller type, passer suverent innenfor kroppsøvingsfaget da, på videregående. I tillegg, med bakgrunn I kampsport, spesielt thai-boksing, så ble jeg veldig bevisst på hvordan yoga kunne hjelpe meg å holde fokus I ringen, da, spesielt med tanke på pust, og at jeg I en veldig stressende situasjon. Du har faktisk en motstander som kommer etter deg og skal ta deg. Du må klare å holde ut den. Og nå, for å fortelle litt mer om dharma yoga, så kommer Ingrid. Hei, mitt navn Ingrid Mo, og det meg som driver Spiregården. Jeg også yogalærer innenfor det som heter dharma yoga, som jeg skal fortelle litt mer om. Så det mange forskjellige typer stiler av yoga, og dharma yoga en av de mer klassiske måtene å praktisere yoga. Sånn som vi kjenner yoga I dag, så det veldig fysisk aktivt. Tidligere så har det brukt som et verktøy kun for å meditere, mens I dag så ser vi at det krever mye fysisk aktivitet, styrke og balanse, samt mye fleksibilitet. Så det kommer til å se litt med de øvelsene som rett frem. Dharma yoga fra Dharma, som en person som bor I New York og lever fremdeles I dag. Jeg praktiserer yoga fremdeles I dag, så der har jeg lært å lære yoga videre til dere. Som Brandon sa, så det mye mentalt I yoga, og det derfor vi ofte lager litt krevende øvelser som gjør at du skal rette fokuset mer til kun øvelsen. I begynnelsen kan det virke litt strebende, at du ikke helt forstår hvordan du skal gjøre, så må du tenke mye og se mye på det som beskrevet av læreren. Men så etter hvert så blir det også en automatikk I det, hvor du går mer og mer innover I deg selv, og også da får en slags meditasjon. Så det skaper mye fokus, og godt for dere også til å ta med dere videre I skolehverdagen. Så vi skal rett og slett gå over til å se litt på øvelser. Så håper jeg de lett å forstå, og at dere får med dere litt av de, og kanskje til og med klarer å få et litt innoverrettet fokus etter hvert. Så vi skal gå gjennom en av de viktigste stillingene I dharma yoga, som hodestående. Og den brukes mye, for den både krever fysisk og mental styrke. Og så det masse helsegevinster med å gå opp ned, og du får ting I et nytt perspektiv. Så jeg skal vise to måter å gjøre det på, både den klassiske måten og en annen versjon. Og så det opp til dere når vi går hele veien opp, kanskje bruke en vegg I begynnelsen for litt mer støtte. Så vi begynner å gå stegvis frem. Så fra knær, plasserer du albuer ned, tar tak imot et overarm, så du måler opp skulderbreddes avstand. Så folder du hendene slakt ut, du har rom til at hodet kan gå ned. Så hånda må plasseres ned mellom hendene. Herifra tar du tær under, og du løfter knær opp. Så du merker at vektet der går over på albuer og eller over hodet, så du må fordele vektet jevnt ut og presse albuer litt ned. Samtidig går du hendene på, ett steg om gangen, og til du føler deg stopp. Her kan du begynne å jobbe opp. Ett kne først, ett bein opp. Og ta etter hvert andre bein opp. Har du vei, kan du ta føttet inn mot veggen her. Og støtte opp. Når du kjenner du har kontroll, begynner du å strekke beinene opp mot taket. Strekk deg langt opp, press ned gjennom albuen. Og hold der. Når du trenger å gå ned, bør du gjøre det på samme måte som du går opp. Så senker knærne ned inn mot bryst. Og slipper deg ned forsiktig. Thank you.